Og til åpningssang. Hyggelig å være her i dag og ha mulighet til å åpne, så det er en glede for meg. Det er Einar Kristoffersen som skal tale, og jeg er da på Trygge enn bedre, så det er veldig mye folk. Det er veldig hyggelig å se så mange som har møtt fram. Mitt navn er Fredrik Møllerstad, og jeg reiser rundt med Einar og har litt åpningsord og forsyner rundt om i landet. Og Einar Kristoffersen, unnskyld, som skal tale, han reiser rundt for Den indre sjømannsmisjon, så der reiser jeg også med han der. Jeg tenkte å snakke litt om helliggjørelse i det åpningsordet jeg skal holde i dag. Da kom det litt til meg de siste dagene noen vers fra Bibelen. Så før jeg starter på det og utgangsteksten, så legger jeg møte fram for Gud i bønn. Takk, Herre Jesus, for alt du har gjort ferdig for oss på kors for 2000 år siden. Jeg ber for møtet her i kveld, at du må være her og velsigne møtet med din Hellige Ånd. Jeg ber for Einar som skal bære fram ordet. Jeg ber for meg med mitt som skal ha et kort åpningsord. Og jeg ber også for forsamlingen at du må få et møte med deg, Jesus. I Jesu navn, amen. For de som har med seg Bibelen, så kan dere gå til Hebreerbrevet. Vers kapittel 12. Det har vært litt forskjellige vers jeg har tenkt på å starte ut fra, så jeg hadde bladd litt feil der, men i hvert fall kapittel 12 og vers 14 i Jesu navn. Jag etter fred med alle, og etter helliggjørelse, for uten helliggjørelse skal ingen se Herren. Og så ble jeg sånn litt betenkt når det her kom til meg. Jeg snakket med en broder for noen dager siden, at hva med meg, driver jeg og jager etter helliggjørelse? Altså en forbedring som skulle skje hos meg. For når jeg ser på meg selv, så ser jeg at det får jeg ikke til i det hele tatt. Og da var det at jeg snakket med en annen broder, og så kom det et vers som ble så veldig fint for meg å forløse, som jeg har lyst til å dele med dere i dag. Og det er fra 1. Johannes 2 og vers 24. La det som dere har hørt fra begynnelsen bli dere, dersom det dere hørte fra begynnelsen blir dere, da skal dere bli sønnen og faderen, og dette er løftet som har lovet oss evig liv. Da ble det på en måte veldig enkelt for meg, denne leia i det å bli i Herren og hva han har gjort, nettopp å bli syndenes forlatelse. Det står i Johannes 15 og vers 3, dere er alt rene på grunn av det ord som jeg har talt dere, og hva er det Herren har talt til oss? Jo, det er fullbrakt, alt er ferdig for 2000 år siden, hva han gjorde på korset med sitt sonoffer, med sitt blod, der han tok vårt skyldbrev. Og så står det videre fra vers 15:4, bli i meg, så blir jeg i dere, liksom grenen ikke kan bære frukt av seg selv, men bare når det blir i vintret, slik kan heller ikke dere bære frukt uten at det blir i meg. Og så er det så lett å se på selv, og se, er det noen nådens verk som på en måte har blitt bedre, eller har det blitt noe annerledes siden jeg så evangeliet for 8 år siden? Nei, det har ikke det, det er fortsatt like sort som jeg står kledd her. Når du kommer til Gud, det er rettferdig for Gud i og med hva Kristus har gjort utenfor meg. Og det gjør at det skjer en helliggjørelse, men den kan ikke jeg se når jeg ser på meg selv. Det er fortsatt like sort. Det står i 1. Korinter 1:30. For det er hans verk at dere er i Kristus Jesus, han som for oss er blitt visdom fra Gud, rettferdighet, helliggjørelse og forløsning. Så hva står det da tilbake for oss? Jo, det er nettopp å bli i denne rettferdighet som vi fikk i og med hva Jesus har gjort ferdig på korset. Og det jeg merket de årene jeg har levd med Jesus, så har det jo skjedd ting, både i sinnelag og ting, altså, men den gamle synden av alt, hva som bodde i meg før 8 år, så er fortsatt like ille. Det ser faktisk verre ting i dag, som jeg bare må gremmes over, og må bare gå i mitt lønnekammer til Jesus, så er det mulig at du kan at du har dødd for en sånn synder som meg, som tenker disse tanker, som har disse kjødelige lyster, akkurat som jeg hadde før jeg ble frelst. Så det var det jeg hadde lyst til å dele med dere, at alt er ferdig ikke i oss, og noen nådens verk i oss, men vi har det i Kristus utenfor oss, for hva som var ferdig for 2000 år siden. Så jeg gir ordet til Einar. Og trygge hjem igjen. Hadde jo en god del møter her,
gjennom noen år. Og så kom koronaen, vet vi, og så det som fulgte med den, og så har det blitt en god stund siden sist jeg var her, men det var veldig fint å være tilbake og dele ordet med dere. Jeg skal lese en tekst fra salmene. Nærmere bestemt salme 72. Jeg tenkte på det når jeg satt der nå. Dette her å bli frelst og bli en kristen, du, sånn som det foregår rundt omkring i kristenflokkene i dag, så får du nærmest inntrykk at det er et veldig teologisk regnskap som liksom skal løses før du kan få lov til å tro deg frelst. Det er så svære greier liksom, men det sier jo ikke Guds ord, tvert imot. Han taler jo til oss som om vi var barn, står det. Og så står det, endog dåren skal ikke fare vill. Så enkelt er det. Men det er nesten farlig å si det i dag, at det er veldig enkelt dette. Men Gud har gjort det så enkelt. Det er fullbrakt. Og mer trenger du og jeg faktisk ikke å vite enn det Jesus sier der. Det er fullbrakt for alt som har skjedd på jord fra de første mennesker falt i Eden til det siste menneske synder her. Hele veien. Han har sørget for deg helt fram ved det han gjorde der på Golgata for vel 2000 år siden nå. Og noe mer trenger du ikke altså. Og det er dette som alltid kommer inn, som Satan sa til Eva den første gangen nå, ja, men har Gud virkelig sagt, kan det være nok? Og så videre, ikke sant? Du kjenner stemmen fra grunn. Som sagt, salme 72, jeg leser først vers 1, 1-7, i Jesu navn. Av Salomo, Gud gi kongen din rettferdighet, og kongesønnen din rett, så han kan dømme ditt folk med rettferdighet, og dine elendige med rett. Fjellene skal bringe fred til folket, og haugene rettferdighet. Han skal dømme rett for de elendige blant folket. Han skal frelse den fattiges barn og knuse undertrykkeren. De skal frykte deg så lenge solen er til, og så lenge månen skinner fra slekt til slekt. Han skal komme ned som regn på en nyslått eng, lik en regnskur som vet i jorden. I hans dager skal en rettferdige blomstre. Stor fred skal råde inntil månen ikke er mer. Også ifra vers 18. Lovet være Gud, Herren, Israels Gud. Han er den eneste som gjør undergjerninger. Hans herlige navn være lovet til evig tid. All jorden er full av hans herlighet. Amen, amen. Ja, Herre, dette var ditt ord. Hellige du oss i sannheten. Ditt ord er sannhet. Amen. Du vet, vi mennesker, vi har i beste fall kun en snev anelse om hvor avhengig vi er av opplysning fra Gud. Vi tror at dette er liksom som å gå på en skole og så lære noen ting, men sånn er det jo ikke. Vi er totalt avhengig av at Guds ånd opplyser oss. Og det gjør han altså ved ordet. Det er når han tar tak i ordet og begynner å anvende det på oss. Det er da det åndelige skjer. Ellers så har du det bare i hodet, og så kan du få en masse kunnskap, og så blir det intellektualisme hele greia. Men det er ikke intellektualisme, vet du. Det er liv i Gud. For å kunne forstå og gripe noe som helst som har med Gud og hans rike å gjøre, altså, så må han åpne for det. Men har du i alle fall en snev og anelse om dette her, så vil det tross alt være med på å bevare deg for å gå ut over det skrevne ord. Og det er det jeg gjerne ville stanse litt for i dag, for dette er et stort problem i dag. Virkelig. Du finner altså i denne karismatiske forståelsen som ikke bare har med sånne underlige predikanter her borte i Amerika å gjøre, men også som er langt inn i våre sammenhenger. Bare på en finere, mer subtil måte. Men akkurat samme ånda fører deg en annen vei,
bort fra det skrevne ord. Mange mennesker I dag som kaller seg ved kristendommen, de spør, hva sier Herren? Hva vil Herren? Men går altså ikke dit hvor svaret finnes, nemlig I skriften. I hans skrevne ord, det der du finner svaret som du stiller. Alt annet kan være et bedrag, altså. Alt annet kan være et bedrag, det som skjer I deg og med deg. Så går du så blir du gående og så leite etter opplevelser og følelser og underlige ting som Herren gjør I ditt liv og så videre. Og så flyr du rundt på den måten der og lander aldri. Jeg har vært der selv, så jeg vet det. Nei, det ikke nok for dem altså dette da. De vil ha noe mer direkte, ikke sant? Som det gjerne kalles da. Noe mer direkte fra Gud. Det viser at vi nå altså I den tid som apostelen Paulus profeterte om, og vi kan lese om I 2. Timoteus 4,3. For det skal komme en tid. Altså, dette virkelig sannhet, altså. Han profeterer, han taler Guds ord, apostelen her. Og så sier han det skal komme en tid, en helt bestemt tid I historien. Da de ikke skal tåle den sunne lære, men etter sine egne lyster skal de ta seg lærer I mengdevis, ettersom det klør I øret på dem. Altså, lærere I hopetall, som det stod tidligere. Det par plasser. Og legg merke til hva han sier, altså, de skal ikke tåle den sunne lære. Du vet hva lære altså, det jo noe som skrevet opp, som du kan lese. Og det vil altså si det de gjerne vil høre, det det de vil ha, altså, det de gjerne vil høre, ut fra seg selv. Det står altså I motsetning til disse, et ord I 5. Mosebok 33, vers 3. Om Guds sanne folk, og hør hva som står om dem. Ja, han elsker sitt folk, alle dine hellige I din hånd, og så kommer dette, de ligger for din fot, de tar imot dine ord. Det det de kjennes på, altså. De tar imot hans ord når de hører det. Det ikke spørsmål om det positivt eller negativt, eller om det godt for meg å høre eller ikke. Det betyr ingenting, jeg spør bare om en ting. Dette Guds ord? Så det altså ordet som sendt til verden for å frelse min sjel. Så viktig det. Før så sa gjerne de falske profeter, så sier Herren. Og så kom de med et eller annet, og så bar de frem sine egne tanker. Og slett ikke Herrens ord da. I dag så bryr de seg ofte ikke om det engang, men de sier, ja, det sier vel Guds ord, men vi sier, og så videre. Det ikke sånn? Det ikke sånn kirka fortaler nå? Jo, det sier Guds ord, men vi sier noe ganske annet. Bispekollegiet har jo fastslått at, og så videre, og kirken sier det ene og det andre. Betyr ikke hva kirken sier, det betyr ingenting. Hva sier Herrens ord? La du merke til hva som stod, de tar imot dine ord, det du har talt til oss, Herre. I dag så vet jeg også bedre enn han. De forførte altså, de vet jo dette, men likevel så går de og hører på dem. Hvorfor det? Fordi de begjærer det som loves. Og så kan du se en stor forsamling av disse som står under en sånn falsk forkynner, fyller opp altså omtrent som et fotballstadion, ikke sant? Og så tenker du, stakkars mennesker som blitt forført. Nei, det ikke stakkars mennesker som blitt forført. Det mennesker som vil ha tak I akkurat det samme som han der fremme står og taler om. Se til, sa Jesus, at du ikke blir forført. Nei, altså,
Guds tale, det skriften. Det det som står skrevet her også. Det det den hellige ånd anvender til å opplyse oss, for det sannhetens ord. Derfor legg merke til hvordan Salomo ber her i salmen, da han ber om det. Han ser som en nødvendighet som konge og leder for folket. Gud, gi kongen din rettferdighet. Og kongesønnen din rett, så han kan dømme ditt folk med rettferdighet og dine elendige med rett. Ikke engang lær meg, ber han om. Men gi meg det som allerede til, nemlig din rettferdighet og din rett. Gi meg del i det. Og hvordan skulle det gå til da? Hvordan skal du få del i det? Hvordan skulle han få det? Da må jo Gud selv med sin rettferdighet og sin rett flytte inn i hans hjerte. For denne rettferdigheten av Gud. Det Guds rettferdighet jeg taler om. Og skal du og jeg få del i den, så må jo han med sin rettferdighet flytte inn i ditt hjerte. Det svært. Og det jo nettopp hva som skjer der den hellige ånd flytter inn i et menneskes hjerte ved ordet. Da sier Jesus at han, altså sønnen og faderen, vi kommer til deg, sier han. Ved denne hellige ånd. Det altså fader, sønn og hellige ånd. Du kan ikke skille de tre fra hverandre, skjønner du. Har du fått ånden, har du fått sønnen og faderen også. Det Gud som kommer til oss i ordet. Det var jo dette Luther fikk se i sin tid, vet du. Og som bevirket hele denne lutherske reformasjonen, som altså igjen årsaken til at vi kan sitte her i kveld og være frie kristne. Det jo ved ham ordet blitt til, så han kan opplyse deg ved det. Men da må du jo høre eller lese nettopp det, ikke sant? Han kan redde deg ut av en ulykke, ja, hvis kan Gud gjøre det. Jeg kan godt stått her i kveld og fortalt om mange ting jeg opplever med Gud. Forunderlige ting også. Visst. Han kan vekke deg i en brand, så du kommer deg ut i tide. Han kan gi deg en nådegave, han kan helbrede deg for en sykdom og så videre, overalt hvor han ser deg tjenlig. Men altså, han formidler ikke sannheten ved noe annet enn sitt ord. Det altså som Jesus sier i Johannes 6, vers 63, det ånden som gjør levende, kjødet gagner ikke noe. De merket det. Intet som det stod før. Absolutt intet, og intet er intet, det vet du. Det ingenting. Altså det som kommer fra oss, det gjør ingenting fra eller til i denne sammenheng. Det må være av ånden. Og da må det altså det hele være av Gud. Det radikalt. Og jeg hører det snart ikke noe sted lenger. Nei, det liksom du og Jesus, du og Gud og dere samarbeider, og det går så greit at... Nei, det han som gjør alt. Og da må han slå beina av deg, så han får gjort det. Så du blir liggende i hans hånd, så han får gjøre sitt verk. Og det svært det. Dette kjødet kan bare dø, forstår du. Og der hvor det dør, der vokser det nye livet fram. Kristus i deg. Da vinner det skikkelse. Og så sier han her videre, Jesus da, det ord jeg har talt til dere er ånd og er liv. Ja, men der har du ånd og livet. Der er det dette ordet. Guds ord er ånd og er liv. Er dette Salomo og vismannen ber om at det som av Gud må flytte inn i ham, altså, for det hjelper ikke med boklig lærdom her, vet du. Det må bli
i oss. Vi må leve i ham og han i oss, og det skjer altså ved hans ord. Og en som sa det så, når du leser Guds ord, så leser Guds ord deg, sa han. Herren er ordet, og Herren er ordet. Som Jesus sier i Åpenbaring 3, vers 20, da vil jeg gå inn til ham og holde nadvær med ham og han med meg. Ser du det? Det er som Johannes 1,9 vitner, det sanne lys som opplyser hvert menneske var i ferd med å komme til verden. Og det er hva som har skjedd i en kristens liv altså, som vi kan lese av Galaterne 4,6. Og fordi dere er sønner, har Gud sendt, og legg merke til hva som står nå, for det sier så mye merkelig om den hellige ånd i dag. Men hør hva som står her. Nå er apostelen som taler, og ikke en eller annen predikant. Og fordi dere er sønner av Gud sendt sin sønns ånd inn i våre hjerter som roper Abba far. Jesu Kristi ånd er det han har sendt inn i ditt hjerte ved troen. Ved ordet som har blitt levende for deg. Men da er det ikke slik som karismatikerne sier altså at nå kan vi følge nå kan vi følge det ånden sier i vårt hjerte. Og Jesus sa det til meg. Vi kan ikke holde oss til ordet, sa han. Vi kan ikke holde oss til dette skrevne ordet. Ånden leder oss jo direkte. Ja. Ja, det kunne jo skje i et gitt tilfelle det. Men det er da ikke det normale kristendiv. Langt derifra. Det er jo farlig. Da ser du de går på alle slags vegger i dag, ikke sant? Men de ser ikke selv. Da vet du ikke hva du har med å gjøre. Nei, vokt deg for alt som kommer derfra altså. Det er svikefullt, rett og slett. Nei, han opplyser oss altså ved ordet. Nå kan du forstå det på en måte som ikke var mulig uten Guds ånd. Da åpnet han deres forstand, står det, så de kunne forstå skriftene. Det er det han så gjerne vil med deg, og han vil ha sin ånd inn i ditt hjerte, så han kan åpne det så du forstår skriftene. Han må åpne din forstand for at du skal forstå det, skjønner du. Ellers så går du vill. Akkurat som du ser mange kirkesamfunn nå, de har gått fullstendig vill. De legger gjerninger til, og så videre. Hvorfor det? For ånden får ikke opplyse dem ved ordet. Han har fått åpnet deres forstand, som han gjorde med disiplene, sånn at de forstod det som stod skrevet. Det er det vi burde ligge på kne og be om. Ja. For det er godt. Når ordet åpner seg, står det, når ditt ord åpner seg, så blir det lys, står det. Ja. Men det kan ikke skje uten Guds ånd. Helt umulig. Det er ingen forutsetning i oss for å forstå det som har med Guds rike å gjøre. Vi har ikke sans for det, sier Jesus til Peter, vet du. Man ville stanse ham fra å gå til Golgata. Bare for det som hører menneskene til. Nå blir det altså kjennskap og ikke kun kunnskap, altså. Ja. Med andre ord, det sanne kristenliv, for å si det veldig kort, det er av Gud, og så må vi føye til, og av Gud alene. Ja, der skjærer seg så ofte for oss. Du blir så hjelpeløs da. Og som Luther sa til disse fariserene, de ville jo gjerne ha det i lomma, sa han. Så hadde de det på plass, liksom. Kunne hente det fram og se på det, og så videre. Men det å liksom bare stole på at Herren tar seg av deg, det er en tro bare Guds ord kan gi deg, og Guds ånd. Når du stoler på han alene. Kolosserne 1,27. For dem ville Gud kunngjøre hvor rik på herlighet denne hemmelighet er blant hedningefolkene. Det er Kristus i dere. Håpet om herlighet.
Det er forskjellen på den levende og den døde tro, vet du, om du har sønnen eller ikke har sønnen. 1. Johannes 5,12 uttrykker det slik, den som har sønnen har livet, den som ikke har Guds sønn har ikke livet. Har du om å gjøre en eneste ting, da, kjære venn, at du har sønnen? For har du sønnen, da har du livet. Har du ikke han, så har du ikke livet samme hva du ellers måtte ha. La oss si det slik, i forhold til det vi har tatt for oss nå, vil du ha dette livet i Gud, da må du ikke fly hit og dit etter løsning og svar, altså. Men gjør som salmisten er, søk det der det er å finne, eller kanskje sagt på en bedre måte, søk det der det er for hånden. Gud gir kongen din rettferdighet, og kongesønnen din rett. Og så kommer du videre i vers 2, så han kan dømme ditt folk med rettferdighet og din elendige med rett. Ser du hva forutsetningen var? At du hadde denne ånd og denne rettferdighet og denne rett, da først kan du dømme rett. Altså dette første var en forutsetning for noe annet. Jeg kan ikke forkynne rett. Jeg kan ikke veilede rett. Jeg kan ikke gi sann sjelesorg. Og jeg kan så visst ikke tale med full overbevisning i ånd og kraft uten dette. Jeg taler altså også her i kveld fordi jeg selv er fullstendig overbevist om sannheten i det jeg selv forkynner nå. Jeg har blitt frelst ved det. Jeg har frelsesvisshet ved det. Og jeg vet at jeg skal til himmel og salighet ved det. Ja, hva da? Ved det som Jesus har gjort. For å si det veldig enkelt. Ja. Er ikke det godt? Ja. Eller vil du heller ha et svært teologisk system som du kan rote med? Og prøve å finne ut av? Amen. Ja. Han... Han måtte inna dette, Salomo, altså, for å kunne gjøre det som var rett for Gud og for hans folk. Ikke fullkomment, det kunne ikke han heller, nei, det, med den skrøpelighet altså, som hører denne skapning til, men dog allikevel, altså. Ikke engang Gud kan gjøre deg fullkommen, vet du, i deg selv. Det er faktisk helt umulig, det kan ikke engang Gud gjøre. Og det har han ikke gitt seg ut på å gjøre heller, han forkastet og naglet det korsets tre, alt sammen. Og så har han gitt et helt nytt liv i sin sønn Jesus Kristus. Ja, det har du fått. Og det ble fullbrakt, for som sagt, par tusen år siden, roper han det ut. Det er fullbrakt for deg. Og så står det så fint her om denne store konge og herre, denne allmektige ånd, i vers 6. Han skal komme ned som regn på en nyslått eng. Lik en regnskur som veter jord. Ikke så fine beskrivelser av det. Ikke som en tor med hammeren, vet du. Eller en annen skrekkinngytende figur, som gjerne kunne vente fra en så mektig person. Men som regn på en nyslått eng. Lik en regnskur som veter jorden. Se hvordan det er. Glir så stille over, det er så fint, ikke sant? Sånn kommer en hellig ånd til et menneske. Elias lå der inne i hålet og hadde rømt og skjult seg. Og så hørte han lyn og torden, og så hørte han en kraftig storm, og så hørte han jordskjelv og bulder. Han gikk ikke ut, står det. For Herren var ikke i det. Gikk foran Herren, men han var ikke i det. Det visste profeten. Men hva var det som skjedde da? Da kom det en stille susen. Og da gikk profeten ut, da kjente han Herren igjen. Denne hellige ånd som tar seg av deg. Ja. Han som kom som et barn i Betlehems krybbe, ikke sant? Ja. Det var ikke noe svær slas rundt det. Det var ikke noe lyn og torden og bulder og brak der.
Mens alle var opptatt med sitt, så kom han så stille til verden. De første 30 år så var det vel knapt noen som visste at han var der en gang. Han var midt iblant dem uten at noen visste at han var kommet. Bortsett fra Satan og hans hær av demoner, de visste det. Og jeg tviler på at Jesus hadde en rolig barndom og ungdom, det vet jeg jo ingenting om selvfølgelig, men jeg tviler på det. Jeg tviler på det. Jeg tror det var en som var etter han helt fra begynnelsen. Men det vet vi jo ikke noe direkte om, men vi vet hvordan de som av hans ånd gjerne har det i denne verden, ikke sant? I denne fiendens leir. Det koster at det mere Herren gir deg. Av nådegaver eller sin utrustning til verre blir det. Men jeg sier det så brutalt, ja, til verre blir det. Jeg skal bare ta det kort med nå til slutt. Jeg hadde en disputt, nesten sagt, med noen dansker på internett. Det var i internets barndom nærmest. Det var noen sånne grupper du kunne gå inn på der, og så kunne du diskutere det som denne gruppa sto for. Da. Dette var altså da kristendom, religion og sånn. De fleste av de var danske, karismatikere tydeligvis, men jeg oppdaget det med en gang. Men dette med nådegaver var jo veldig fremme da. Så stiller jeg bare et enkelt spørsmål. Da. Men koster ikke noe da å bære nådegave? Føler ikke en kostnad med det? Og nei, langt ifra. Gud er jo så god, han deler ut nådegaver. Det var jo ikke en måte på. Så sa jeg at Paulus han skriver om en nådegave han fikk. Han kaller en torn i kjødet. En satans engel som slår han i ansiktet. Er det noen av dere som vil ha den nådegaven? Det ble veldig stille i andre enden da. Ja, det gjorde det. Det er gitt meg, sier Paulus. En torn i kjødet. Hvem var som har gitt han den? Det var jo Gud. Det fikk han. Hvorfor det? For å holde meg nede, så jeg ikke skal rose meg av de høye åpenbaringer jeg har hatt. Ser du det? Til mer du får av det, til mer blir lagt på deg for å holde deg nede. For til og med Paulus klarte ikke å motstå det. Så Herren måtte ta seg av ham. Hva skal da vi si? Søk Herren, mens han å finne, kall på ham den stund han nær, leser vi i Jesaja 55, 6. I hans dager, som vi leste her, skal den rettferdige blomstre. Stor fred skal råde inntil månen ikke mer. Altså, hvem den rettferdige? Jo, det jo du som har tatt din tilflukt til Jesus. Det skal du få lov til å tro, skjønner du. Det ingen som rettferdig i seg selv for Gud. Det finnes ikke et menneske. Har kun vært ett rettferdig menneske på denne jord siden Adam falt, og det Jesus Kristus. Ingen andre. Den rettferdige for Gud den som rettferdig i Kristus. Som du hørte Fredrik leste ordet til å begynne med her. Han blitt oss visdom fra Gud. Rettferdighet, helliggjørelse og forløsning. Dersom han snakker om helliggjørelse, dersom Jesus din helliggjørelse, hvor skal du da jage etter det? Det står jage etter helliggjørelse. Hvor da? Det jo bare ett sted da. Helliggjørelsen jo i han. Asker Jensen, det var en dansk bekynner som var sammen med oss en del år siden. Han døde vel nå i fjor vel. Så forteller en sånn legende nærmest da, om denne ung gutten som har blitt frelst. Og det var så stort, rettferdig for Gud ved troen på Jesus. Skikkelig luthersk frelse, vet du. Og så tenkte han, men nå må jeg helliggjøres. Så dro han av gårde og skulle finne ut hvordan det her skulle gå til. Reiste rundt da, liksom, og prøvde å få det her til. Finne løsninger på det. Så kommer tilbake til Jesus til slutt, og så spør Jesus han, hvor har du vært den? Ja, jeg har vært rundt i verden og søkt å bli helliggjort.
Og så sier Jesus til han, men jeg har jo vært der hele tiden. Hva skulle du der gjøre? Hva søker du I kveld? Du har fått alt I han. Hele Guds fylde tok bolig I han, står det. Finns ikke noe mer enn det. Lovet være Gud, Israels Gud. Han den eneste som gjør undergjerninger. Hans herlige navn være lovet I evig tid. Hør hvordan salmisten ber til slutt der. All jorden full av hans herlighet. Amen, amen. Søk han. Altså, han for hvem alt mulig til og med det å ta bolig ved sin ånd I en synder som deg. For det jo det, Fredrik var jo også inne på det her. Men jeg må bare tilføye det samme, altså det jo det som så vanskelig å tro at han vil ha med meg å gjøre. At virkelig den levende, hellige Gud har tatt bolig I mitt synderhjerte. Og ved blir å være der. Og når jeg faller, hva han sier da? Han sier det samme som han sa den første dag, da han utåndet på korset. Det fullbrakt. Eneste veien tilbake enn det. Eneste mulighet for oss å leve med Gud, det fullbrakt. Jeg har gjort det som nødvendig. Ja, Herre, vi takker deg for ordet ditt. Jeg så velsignet når det går opp for hjertene. Vi ber om det, Jesus, at du ved den hellige ånd levende gjør dette budskapet for oss. Gi oss nåde til å ta imot det, for ditt navns skyld. Amen.